Nå skal jeg vise deg en fantastisk funksjon i Word som heter automatisk innholdsfortegnelse. Men før vi kan sette inn innholdsfortegnelsen, så må vi gjøre et visst forarbeide med teksten, slik at Word vet hva som er overskrifter som skal være med i innholdsfortegnelsen. Her har jeg et dokument. Her har jeg en overskrift, men det jeg må gjøre, jeg må merke den overskriften. Vanligvis, hvis vi går på skillekort hjem, så ser vi at dette er stilen normal. Men hvis det skal være en overskrift, så trykker vi her på overskrift 1. Da blir det en hovedoverskrift. Så jobber jeg meg gjennom dokumentet. Her kommer neste overskrift. Merker den også. Så er spørsmålet, skal dette være en hovedoverskrift? Ja, da trykker jeg på overskrift nummer 1. Men i dette tilfellet så er dette en underoverskrift av det forrige kapitlet, så da velger jeg overskrift 2. Og på den måten må du jobbe deg gjennom dokumentet og velge om det er en hovedoverskrift 1 eller underoverskrift 2. Du ser også at du har mulighet til å gå og ha flere underoverskrifter enn bare ett nivå. Nå skal jeg komme meg opp til toppen av dokumentet. Her er jeg på starten av dokumentet. Trykker jeg Enter. Og så bestemmer jeg meg for at jeg skal til neste side. Jeg vil nemlig starte med innholdsfortegnelsen øverst på side 2. Da trykker jeg hurtigtasten Ctrl-Enter, som er tvungen sideskift. Nå står innsetningspunktet mitt øverst på side 2 for øyeblikket. Men jeg trykker nå Enter en gang til, og Enter en gang til. Og så setter jeg inn en tvungen sideskift. Ctrl-Enter en gang til altså. Da står jeg øverst på side 3, det ser vi også her nede, at jeg er øverst på side 3. Her begynner nå selve teksten i dokumentet. Jeg jobber meg opp til øverst på side 2, og her er jeg nå klar til å sette inn innholdsfortegnelsen. Da går jeg bort på skillekort referanser. Og lengst bort til venstre så har vi innholdsfortegnelse. Og det jeg gjør nå, da klikker jeg på innholdsfortegnelse. Og da får jeg litt forskjellig utseende jeg kan velge på innholdsfortegnelse. De er ganske så like. Jeg velger den som heter alternativ 2. Så sier jeg hokus pokus filiokus og trykker på den. Og da ble det satt inn en innholdsfortegnelse som faktisk endte opp med å gå her over 2 sider for min del. Av og til når vi gjør denne jobben, spesielt de første gangene, så gjør vi feil. Og her kan vi jo se at jeg helt klart har gjort et feil, plutselig har jeg fått et bilde inn i innholdsfortegnelsen. Og det skjer veldig ofte til å begynne med. La oss rette opp de feilene. For å komme til det stedet i dokumentet som jeg har gjort en feil, så trykker jeg ned kontrolltasten, og så trykker jeg på den linja, eller i dette tilfellet bildet, som er feil. Og da blir det en slags snarvei til det stedet i dokumentet som jeg har gjort en feil. Da ser vi på toppen her at det står overskrift 1. Bildet er merket, det er overskrift 1, og da går jeg bort her og velger stilen normal. Så blar jeg meg til toppen opp til innholdsfortegnelsen igjen. Og så må jeg oppdatere innholdsfortegnelsen, og det gjør jeg ved å klikke en gang på innholdsfortegnelsen, og så står det her borte, så kommer det fram et valg som heter oppdater tabell. Og så velger jeg oppdater hele tabellen og OK. Da forsvant den feil. Og da ser det ut foreløpig som jeg ikke har så mange flere feil. Veldig ofte så har vi automatisk nummerering av kapitler i et dokument. Det har jeg ikke gjort med min ennå. Den skal jeg nå vise deg hvordan du gjør. Du kan stå hvor som helst i dokumentet når du gjør det. Så går du opp på skillekort hjem, og så går du bort på den her, som heter liste med flere nivåer. Unnskyld, vi går liste med flere nivåer. Trykker på den, og så går vi bort hit, der vi står overskrift 1, 2, 3, 4 og så videre. Så klikker jeg på den. Da får jeg til automatisk kapittelnummerering, så når jeg går nedover i kapittelet nå, så ser vi at den som var overskrift 2, den har blitt 1-1. Og så jobber jeg meg videre, og så finner jeg forskjellige kapitteloverskrifter nedover. La oss titte på hvordan dette ser ut i innholdsfortegnelsen, for dette kommer ikke inn i innholdsfortegnelsen før jeg har oppdatert innholdsfortegnelsen. Og det gjør vi på akkurat samme måte som i stad. Klikker på innholdsfortegnelsen,
oppdater tabeller, trykker jeg på den, oppdater hele tabellen og OK. Da ser vi at jeg har fått mye kapittelnummerering, men jeg ser også at jeg har en feilformatering her i kapittel nummer 2. Holder kontrolltasten nede og klikker på kapittel 2 for å komme meg til det stedet i dokumentet der feilen har skjedd. Her har jeg en tom linje som rett og slett feilformatert til overskrift 1. Jeg går da opp, velger normal på denne måten. Beveger meg opp til toppen igjen for nok en gang å oppdatere innholdsfortegnelsen. Dette en nitidig arbeid de første gangene, men så går det bedre etter hvert, det skal jeg love deg. Da går jeg inn her nå, trykker på innholdsfortegnelsen, kommer opp på toppen, oppdater tabell, oppdater hele tabellen, OK. Og nå den borte, men jeg har nok en feil, trykker kontroll, går ned, formaterer til normal, og etter hvert så går dette her ganske så greit, vil jeg tro. Jeg oppdaterer nå forhåpentligvis en siste gang tabellen min, OK, og nå ser det ganske så greit ut. Veldig fin tjeneste, automatisk innholdsfortegnelse.